Programmet blir presentert av video- og streamingspesialisten Krink AS, Strandtorget kjøpesenteret på Lillehammer, og Gamlestølen med byggeklare hyttetomter i Valdres. Hei, og velkommen til min magiske skole. Jeg heter Alex Alexander. Magi har jo eksistert i tusenvis av år. Og jeg fikk en tryllebok da jeg var 5 år av bestefaren min. Og det ble min store inspirasjon. Og ikke visste jeg den gangen at det skulle bli hele mitt liv. Og det har faktisk tatt meg rundt i alle verdens hjørner, og det har latt meg oppleve helt utrolige ting. Og nå er jeg på en evig turné rundt omkring, og jeg reiser rundt i hele verden, og også en god del i Norge. Jeg elsker jo å være her hjemme i Norge. Og jeg håper på denne magiske skolen at jeg kan inspirere noen av dere der hjemme til å lære dere noen magiske triks. Og nå i dag så har jeg lyst til å vise dere noe med en vanlig gummistrikk. Så dere trenger bare en vanlig strikk. Spiller ingen rolle hvilken farge den har, men min er rød, så at dere skal se den godt der hjemme. Så, strikken er på de to fingrene. Følg med nå. Så hopper den til de to fingrene. Og nå må dere følge nøye med, for nå skal jeg lære dere hvordan dere kan gjøre dette hjemme. Da skal jeg vise dere hvordan dere kan gjøre dette trikset hjemme. Dere trenger bare en vanlig gummistrikk. Og så setter dere strikken over de to fingrene. Tommel, nei, pekefinger og langefinger. Ikke på tommelen, men på pekefingeren og langefingeren. Og så ser det nå ut som dere bare lukker hånda, og når dere åpner hånda igjen, så er strikkene forflyttet seg til de to fingrene. Men det som egentlig skjer, når dere legger strikken over de to fingrene, så når dere nå lukker hånda, så strammer dere strikken med andre hånda, sånn at strikken legger seg over fingertoppene. For det som skjer da, når du åpner hånda, er at strikken spretter over på de to fingrene. Så en gang til, helt fra starten. Strikken over de to fingrene, pekefinger og langefinger. Stram strikken, så at dere nå lukker igjen hånda, så slipper dere strikken over fingertuppene, sånn at når dere åpner, så vil strikken helt automatisk sprette over på ringefinger og lillefinger. Så når dere gjør det i vanlig tempo, så ser det sånn ut. Knips. Strikken flytter seg over. Men dere må selvfølgelig øve for å få det til å se skikkelig magisk ut. Alle ting du skal bli god på, må du øve masse på. Så stå foran speilet og øv. Vis det til noen du kjenner, og hør hva de syns om det. Kanskje så klarer de å avsløre hvordan du gjorde det, og da vet du at da må du øve mer. Så husk å øve masse, og kanskje det viktigste av alt, ikke fortell hemmeligheten til noen. Så jeg ønsker deg masse lykke til. Neste episode her av Min Magiske Skole, så skal jeg vise dere noe dere kan gjøre med fyrstikker. Programmet blir presentert av video- og streamingspesialisten Krink AS, Strandtorget kjøpesenteret på Lillehammer, og Gamlestølen med byggeklare hyttetomter i Valdres.